Travtrener Conny Engebråten har all grunn til å smile, sammen med stallens stjerne Income. Han er en glad gutt. Han er enkel. Men han er liksom ikke sånn som popper over og strutter. Du må liksom trene litt sånn på hans premisser. Eller sånn, du må passe på at han er glad. Hun har vært travtrener i cirka 15 år, og aldri har resultatene vært bedre enn akkurat nå. Det har vært kjempe, kjempegøy, og litt uvirkelig. Jeg synes kanskje selv at jeg har vært flink til å konservere form på hestene mine tidligere, og de har liksom holdt sammen med javne måned etter måned etter måned etter måned. Men de har ikke vært noen sånne vinnerhester og sånn, men det har liksom vært ok hester som har gjort gode resultater. Men kan jeg klare det nå, tenker jeg, så blir jeg litt stresset og tenker på, ja. Totalt har det blitt 7 stallseire i 2022, og både Income, Mamas Real Deal, Marvelous Marte og Picasso har alle vunnet minst ett løp i år. Jeg har jo hatt 20 hester nå i flere år. Og det er jeg kjempetakknemlig for og kjempeglad for. Og så ser jeg jo det også at det blir bedre og bedre individer, travindivider, å jobbe med. Eirik Høyton har vunnet med alle de 4 nevnte. Her ser vi han sammen med Income da hesten seiret i V75 i Bergen 26. februar. Og samarbeidet med Høyton, ja, det betyr mye for Conny. Nå, alt. Han har jo kjørt hestene mine helt fantastisk, helt etter boka, og det har vært en nytelse. Det går altså bedre enn noen gang på stall Engebråten, men det er slett ingen ny oppskrift som ligger til grunn for fremgangen hun nå opplever. Det er det som er så dumt, og du blir sånn der tomsete liksom, når du blir spurt om det. Nei, for du gjør jo ikke noe annerledes, så man gjør jo ikke det. Jeg er ganske sånn steil på mine ting da. 3000 meter og intervaller og ridning, galopp, turer, firehjulsvogn, ja. Og det er jo i grunn en glede å kunne si, høydepunktet i min karriere, ja, det er akkurat nå. Det er vel egentlig nå at de presterer den ene etter den andre. Det er det største for meg. Ja. Egentlig høydepunktet er nå? Ja, det er det. Og det er fantastisk. Ja.